Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er vi tilbake med en splitt ny video. Det er så en tirsdag, vi spiller Isla de Rosa. Eller vi spiller på Isla de Rosa, kanskje litt bedre å si. Jeg hopper retten her nå, for ok, fikk hit det aller beste. Vi fikk bare noen boots, det var i alle fall noe sverd og noe en helmet der. For første gang så tror jeg faktisk jeg har husket på å skifte til 1.7 luncheren. Så forhåpentligvis så kan det være at PvP-experiencen, eller hvordan er PvP, blir litt bedre i forhold til de andre videoene hvor jeg har PvP helt elendig. Ok, skal vi se nå. Nå glemte jeg kister ut av meg da. Det gjorde jeg selvfølgelig. Men så glemsk jeg som jeg. Så, au, støren. Nå ser man der, vet du. Au, au, har han fulgt etter meg, kanskje han? Nå ser man, au, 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 au. Ikke ta meg, ikke ta meg, ikke ta meg, ikke ta meg. Jeg tror fått meg etter meg også. Jeg håper ikke. Vær snill, ikke si det. Vær snill. Vær så snill. Jeg vil ikke bli taget da. Vær snill. Ok, vet du, vi må bare kjøre på. Ok, der fikk vi et side også. Herlig. Passerer den bakken der. Skal vi se. Jeg tror i hvert fall han ikke kommer etter meg. Det er supert. Skal vi se her nå. Fikk vi et apple. Hva er det sånn? Vi har boots. Vi har helmet. Skal vi se her. Får vi enda mer piler. Det er supert. Er det noe spesielt bak her da? Her må jeg da få en kiste. Kanskje noe spennende inn her. En fishing rod, ok, ja, det kan vi ta, så vi kan back up spillene litt, Trondje. Så vi kan få dem til å ikke føle til meg så lenge, så vi kan back dem litt off. Ja, jeg er egentlig ikke så veldig mye kjent i det området her på mappet, men jeg tror i alle fall det skal gå ganske bra. Jeg tror i alle fall det skal gå veldig bra. Ok, så her er i alle fall en champ table. Nå ringer det her og kjører, den skal vi ikke ta. Vi kan ikke ta den akkurat nå, for nå filmer vi. Ok. Skal vi se her nå, der var den siste. Jeg vet ikke om det var jeg som gikk forbi den der. Men i alle fall, her tror jeg kan komme forbi. Jo, ned kan jeg komme forbi. Her kan jeg komme ned. Ok. Ja, men da går det fint da. Da går det veldig fint. Skal vi se her nå. Chain boots. Ok, det går fint. Leather tunic og leggings. Vi kan ta på dem. Det er for bedre enn ingen verdens ting. Ok, her var det. Skal vi se her nå, sånn. Nei, kompis, jeg skal ikke opp der. Jeg skal ikke opp der, kompis. Jeg skal ikke opp der. Check test da. Ok, skal vi se nå. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg har mistet så mange jævla frames. Jeg tror jeg mistet veldig mye frames. Så det jeg skal gjøre, jeg skal ta så stopp recording, og så skal jeg starte den igjen. Vent da, 5 minutter. Vent da, skal vi se nå. Der. Og da er jeg tilbake. Åh, det var mye bedre. Det var mye bedre da. Det var mye bedre. Åh, herregud. Det var så mye bedre. Jesus. Oi, sånn, ja. Sånn, så springer vi. Ok, da springer vi ut opp, herlig. Ok, ja, så det var ikke så veldig positivt at det stoppet og startet den da, det var ikke så veldig kult. Men det er i alle fall nødvendig. Hvordan gang det er skjønt å følge etter meg, det er jeg veldig usikker på. Men jeg vet at i alle fall jeg trenger litt bedre kjørspill, litt sånn der. Jeg trenger litt bedre gear, det gjør jeg. Ok, skal vi se her nå, skal vi se. Se ut så veldig mye kloakene, altså. Jeg vet ikke om det er så mye kiste her heller, egentlig. Tror ikke det. Som det ser ut som nå, så er det nesten ingen. Der mener jeg at det er sånn kiste i alle fall. Borti her. Det var det ikke. Jeg tror faktisk ikke det er noen kiste her, altså. Nei, men det var jo litt trist, da. Kanskje det er rundt over her. Her var en kiste, vet du. Mat, please. Ok. Ja, jeg har fant noe greit her. Var ikke det aller beste. Kanskje ikke så veldig mest oppbevare oss i kloaken heller, men vi har ikke så veldig mye mat. Det kan kanskje være ganske lurt at vi har. Vi får i hvert fall bedre kjøspet da. Det er jo veldig positivt. Det er jo veldig positivt. Det er kjempebra. Det er kjempebra. Det er veldig positivt. Herlig. Ok, der ser jeg oss som spiller oppe her også. Ok, ja ja, vi klarer oss lenger nå. Vi klarer oss lenger nå. Vi kommer oss videre altså. Vi gjør det. Ah, se det her da. Ah, det er stilig. Det er stilig, vet du. Føler at vi er litt som en sånn batgiver nå. Skal vi se da, kanskje vi skal begynne å returnere opp. Tror det er lurt da. Jeg tror det er lurt, vi har ikke verdens beste gear heller. Men vi har et helt brukbart gear som funker fjell. Har det. Så det er jo, det var ganske bra. Skal vi se her nå, han der er i alle fall i midten. Han der har bedre sverd enn meg. Og så har han en smule, oi sånn, shit. En smule bedre armor, that's probably it. Den er timesikkert, garantert. Så det her kan bli vanskelig, det tror jeg kan bli veldig vanskelig. Når den er time. Tror, ja det kan være litt spennende å se på det egentlig.
Kanskje jeg skal prøve å gå pis med han der. Au. Ok. Jeg prøvde i alle fall å hjelpe han ene fyren. For at jeg vet ikke om han... Hvem var det som død nå? Var han med diamantferdene eller ikke? Nei, var han der med... Det var han med diamantferdene som vant, ja. Men han tror jeg faktisk er ganske glad. Så hvis vi bare begynner å attacke han her. Skal vi se hva han gjør. Det kan godt være at han har en del gode ting også. Skal vi se, ja. Vi har ikke en bue, det skulle vi hatt. Vi skulle ha den bua, så har vi ikke noe mer mat. Det vil si at vi må... Vet du, hvis vi kan ta han her. Hvis vi kan ta fyren her. Så har det vært ganske bra. Så har det vært veldig bra. Oi, shit, shit, au, au. Why? Why you do this? Why you do this? Oh my god, why? Jeg følte at alt sammen bare... Jeg tror at det bare sikta. Å, herregud, det der var virkelig dårlig gjort av meg, ass. Alright, så da er vi i alle fall tilbake. Vi er tilbake på Survival Games 7. Et fantastisk kjent map som jeg tror faktisk er det mest populære snappet på hele Hive. Skal vi se, vi skal rappe kista til den her, og skal vi ta kista her også. Ok, greit, vi fikk noen greie ting. Skal vi bare slå på Amane. Amane, vet du, han røyte den en gang. Ok, skal vi se nå, vet du. En ting som jeg sliter med virkelig når jeg spiller Survival Games 7, det er hvor jeg har lyst til å gå hen. Ok, for at på Sword Game 7 så har vi en del ruter. Vi kan velge å gå til Iron Sword, og vi kan velge å gå til High Horse, som kanskje er den mest kjente rutene inne på mappet her. Men vet du, jeg føler virkelig at nå har jeg veldig lyst til å bare gå litt sånn, gjøre litt eget, og prøve å ha litt lyst til å bare utforske mappet litt selv og sånn. Og se om jeg finner andre bra ting i stedet for å heller følge etter absolutt alle andre. Prøve å gjøre noe til min egen greie, skulle du si. Men her er vel sikkert ingen kista, her er min kista i alle fall. Det er ikke så veldig mye bra ting her altså. Jeg tror i alle fall at vi gjør sånn som jeg gjør nå, det tror jeg kanskje er en ganske dårlig idé. Eller kanskje ikke, jeg takker ikke nei til det her heller. Det gjør jeg så absolutt ikke. Skal vi se her nå, har vi noen kista her også? Der har vi, vet du. Ok, kanskje ikke det var så fryktelig dumme det heller å gjøre det her. Kanskje det ikke var det. Jeg vet ikke om vi kan komme oss på toppen, eller nei. Kanskje vi skal komme oss til toppen av en av bygningene. Så får vi i alle fall litt overblikk over hvem som er med i gamen, skal vi si. Eller hvor andre folkene er. Men ok, det trenger ikke jeg. Så jeg trenger egentlig leggings og bukser nå. Her fikk jeg leggings, og så tar jeg med en kjekse. Det går supert. Skal vi se her nå, så har jeg en kiste her også. Skal bare få kloa igjen her. Så er vi on the run igjen. On the road again. Dun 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 dun. Skal vi se nå. Nå ser jeg en person her i midten. Jeg har veldig lyst til å ta han, altså. Han er veldig lyst til å ta. Skal vi se nå. Skal vi se om det ikke er noen etter meg. Så tar vi han her ved. Tar vi han her. Sånn. Der. Sånn. Sånn. Beklager. I'm very sorry, my friend. Au. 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 Ok. Skal vi se. Tar han lunsj på det eller ikke? Han tar ikke lunchpad, tror jeg i hvert fall ikke det. Ok. On the road again. Dun, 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 dun. Ok. Følg natt der. Godt spørsmål. Her inne i hvert fall fight. Kan vi se, inn her. Tror kanskje det er team også. Tror kanskje det er teams. Nei, det her er kamp. Vi kan ha... Vi må ta mer. Skal vi se her nå, hvem er det som, eller, kanskje han tok dem. Ok. Sov meg, eller sov meg ikke? Ok, kanskje han sov meg ikke, vet ikke. Jeg får forhåpentligvis noen fine hits på han. Ja da, herlig. Vi tok igjen. Nydelig. Ok, herlig. Skal vi se her nå, går vi gjennom bare noen kister her da, bare se om... Noen ting som er glemt, som kanskje vi kan få nytte av. For eksempel i det huset her, som ikke er så veldig kjent. Som ikke er... Oi, shit. Oh, shit. Oh. Vi tok en. Herlig. Oh. My lord. My Jesus lord. Ok. Vi kjøper oss oppover. Vi må komme til en safe plass. Vi må bytte armor. Dette tror jeg er trygt.
Det her tror jeg er virkelig ikke trygt, og jeg mister så mye frames at det er helt sinnssykt. Jeg vet ikke hva som skjer nå egentlig, eller hva jeg gjør nå, jeg vet ikke. Det er ingenting andre ting som står på, så jeg har ingen anelse på hva som skjer. Ok, ta min klær ut. Ok, hva vi ser nå, skal legge alle tingene her. Ok, han hadde ingenting bedre her nå, skal bare hoppe av eller legge av det her. Sånn som det her, cooked pork chop, mat, litt stil, ikke minst. Skal vi se her nå, vi gjør sånn her, gjør vi. Så bytter vi ut av tingene som ikke er så veldig bra. Skal vi se her nå. Sånn som det her, da har vi i alle fall en full oversikt over det. Det er jo herlig, det er jo supert, det her da. Nå har vi masse kontroll over inventoren vår, da har vi i alle fall systematisert. Skal vi se her nå, kan kanskje spise en bra pork chop i alle fall da. Det kan vi godt gjøre. Sånn. Skiv for å bruke opp et delt brød på det der. Ok, skal vi se nå. Det er 2, 4, 6 stykker igjen. 6 stykker igjen som er med i matchen. Skal vi se her nå. Om det er, hva jeg vet hvordan vi er. Jeg har egentlig ingen anelse på hvordan vi er. Jeg har ingen anelse. Så, men det er mest kjent å gå bort hit i alle fall til den her luftskipet. Så det kan godt være at det er en eller to spillere som oppbevarer seg opp hit. Kan godt være det, altså, for her er det Tartus, det er ganske bra med kiste her. Pluss at du har en enchantment table som ligger inne her også. Så får du tak noen experience points, så kan du enchant det. Så, men vi er spent å se, jeg er virkelig spent på å se om det er noen her altså. Det er. Skal vi se her nå, her ligger en helmet. Mest sannsynlig så er det noen folk her, skal vi se her nå, hvis vi bare åpner den her, så er det ingenting. Skal vi se, jeg tror faktisk den her, de har vært der i hvert fall da. Det var noen som har vært der, men de har ikke, de er ikke her lenger nå. Så da er det bare å rusle tilbake igjen, rett og slett. Skal vi se, de bruker noe å opparbeide seg i midten da. Det gjør de i hvert fall. Alle sammen bruker å oppbevare seg i midten når, når de i hvert fall føler at de ikke har noe mer lute, og de liksom føler at nå er på tide med fight. Da oppbevare seg i midten. Lotte. Oi, shit. Vet du, hvorfor ikke passer den her da? Nei. Oi, shit. Det ble slått. Jeg ble slått. Passer den her ut. Sånn. Lotte. Lise Lotte. Kom igjen da. Lise Lotte. Gå vannet, hopp i vannet. Ja, så må du selvfølgelig. Brøm, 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 bam, bam, bam. Ok, skal vi se. Det er veldig trangt her. Jeg har egentlig ikke lyst til å fighte med noen egentlig her nå. Jeg har egentlig ikke lyst til det. Skal vi se her nå. Har jeg bare brukt en gang igjen. Skal vi se om jeg får lurt dem til å komme bak her nå. Sånn, så begynner jeg i hvert fall litt grann jeg brent her. Kan jeg spise litt mat også, kan jeg også gjøre faktisk, noe som jeg er. Skal vi se da, sånn, så skal jeg få lov til å følge meg, sånn, så skal jeg lure deg litt grann jeg. Der, sånn, så lurer jeg deg, så datt du ut. Der da, eller datt på siden i alle fall. Det var smart. Nå har vi en liten fight med, hva heter du? Tebo der Vogel. Ok. Du har pila, ok, den kan jeg plukke opp, kompis. For nå dusjer han der, skytter jeg deg, men der bommer jeg for eksempel. Så det er ikke smart. Der ble jeg nesten tatt ned, faktisk. Jeg ble nesten tatt. Det er for at jeg mistet så ekstremt mye frames at det er helt sinnssykt. Nå blir det faktisk Arena Deathmatch også. Så nå tror jeg faktisk det gjelder å holde hodet kaldt og ikke få panikk. Ok. Ok, det var litt intens, det var litt intens. Det var artig, men det var også litt intens. Jeg synes det er veldig dårlig at jeg mister så mye frames, for jeg mister veldig mye frames nå. Selv om jeg ligger på 60, så kjenner jeg det på skjermen at jeg legger. Nå legger jeg ikke så veldig mye. Men jeg kjenner det når jeg virkelig sprang og pia mot andre, altså. Jeg gjør det. Så det er sånn her, for eksempel, nå føler jeg at jeg legger, og når jeg er inn her, så legger jeg ingenting. Ok, jeg tror kanskje jeg må ta og så... Ikke restart PC-en, men jeg tror kanskje jeg må ta og så... ta og så clear en del filer, for at jeg har recordet veldig mye i siste, og... Nå diamant, svar du. Wow. Det ikke gjør så vanskelig, det ikke gjør så vanskelig. Jesus. For jeg har recordet en del. Og... ja. 10
teamet med dem, eller? De gjør kanskje det. Gjør de det? Ja, nice. Da GG. GG, GG, GG. Jeg orker ikke å engang fight en gang, jeg prøver en gang. Jeg orker ikke. Jeg orker ikke når de teamet. Jeg orker ikke. unfair. Herregud. Oh my god. Why? Why you have to team? Hvorfor må ikke team? Han er et hjertelig annet, så vi i alle fall, men vi nesten tok igjen. Så det var egentlig ganske happy med, fornøyd med det, at han nesten tok igjen. Har jeg unngått denne slaget fra denne kisen, så har jeg tatt den. Men uansett, jeg må si tusen takk for å stå på videoen her. Dere får klikke igjen en tommel opp, dere får kommentere, så får dere abonner, så får dere ha en riktig god tirsdag videre. Så snakkes vi i morgen med en helt ny video. Ha det bra.